jegerinstinkt i det. Nå er du ekte jeger, og du viser at du er jeger. Nei, faen, det er ondt det! Hvorfor skjer det da? Tror du er du tøff? Nei, jeg tror ikke jeg er tøff. Fordi om de har det der to dager gamle skjegget. På tur med Dag Otto på TV 2, søndag klokken 20. Paul Newman spiller bankraneren Henry Manning i Lukta av penger ved midnatt. Men nå får du andre del av Mord og mysterier.